Hun ikke er en gutt. Jeg tviler på at hun er en gutt. Jeg vet ikke om jeg skjønner den da. Nei. Du med jenter. Jeg ble med hår. Jeg får den pikken ut. Gay style. Oh my god. Homseporno, altså. Hundeporno. Ja, hundeporno, ja. Oh my god. Asch. Jeg så det langt ned. Nå har jeg startet Max, da. Max pupp, da. Jeg har masse hundehår i munnen. Hva har dere å si til deres forsvar? Nei, rumpe. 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 Det her gjør du hele tiden. Det er min seng, altså, og den er kjempeskitten. Ja. Ok, det er der. Hold den av seg. Nei, ja, ja! Jeg tror hun hadde vært to år. Nei, men er hunden din kastrert? Nei. Nei, det er min. Er den? Ja. Derfor Bono prøver å pushe på Max, da. Jeg tror på kanskje Bono burde blitt kastrert. For Max er homo, for han er jo kastrert. Han har jo pikk. Har han ikke pikk? Nei, han har ikke pikk. Han har jo kastrert. Han har ikke baller. Han har ikke baller, da. Ja, han har pikk, men ikke baller. Bona teknikken inne. Oh shit! Men den blir sliten, vet du? Ja, skal vi avslutte nå, kanskje? Ja. Ha det!